Da er det bursdagen til min mor, og jeg har med meg en liten gave. Få se hva hun syns om det. Hallo, mamma. Hvordan går det? Driver du og strikker litt? Det er bra, det. I dag er det 50-årsdagen din. Og jeg tenkte at for å feire det, så kunne jeg gi deg en liten gave. Så Hvordan viser du det? Kan jeg like den? jeg har sett at du har drevet litt med garn og lært deg å strikke og sånne ting, så tenkte du dette hadde vært den perfekte gaven. Ja, det er kanskje mye, men det er 50-årsdagen din, og så var det på tilbud, så det passa enda bedre. Da ble det litt mye. Åpne. Du er gæren. Nå har du alle forskjellige farger som du kan drømme om. Jeg håper det er riktig pinnestørrelse og sånne ting. Det er det. Veldig bra. Tusen takk. Ja, få det ut! Se på den. Nå har jeg hatt ting for å gjøre hele sommer. Ja, ikke bare sommeren, forhåpentligvis. Så nydelig. Tusen takk. Vær så god. Gratulerer med 50-årsdagen. Tusen takk.